Ja, da er vi kommet fram til trekking av luke 4 i Nordvestnytt sin julekalender. Det vi spoler om i går, det var hva var entreprenøren som bygget nyskuling på Smøla, og det var selvfølgelig de aller flest som mest, og det var over 70 som har tippet rett av gongen her, som tippet byggmesteren fra Verdal. Ja, og da skal vi selvfølgelig trekke dagens vinner. Vi har trekket opp en klar selvfølgelig, og vi trykker på, og vi får nummer 20. Nummer 20. Vi har selvfølgelig premia. Det er næringslivet i kommunen vår som har vært så gavmild i disse adventstider at de har sørget for premien vår. Skal vi sjekke hvem som er nummer 20 på neste år da, av de riktige besvarelsene. Og nummer 20, det er en... Ja! Nummer 20 er Ole Johan Dahl! Ole Johan Dahl, gratulerer! Du har vunnet dagens premie! Og dagens premie, det er 350 kroner ifra Coop Rix på Hopen. Ole Johan Dahl, du har vunnet 350 kroner du, fra Coop Rix på Hopen. Ja, og vi fortsetter vi med luke 5. Dagens spørsmål er, hva heter julenissen på svensk? Hva er navnet på julenissen når du bor i Sverige? Nye premie av inn, og klikk deg inn varme i konkurransen vår, nvnytt.no.